Du har kanskje lagt merke til at de fleste mennesker i verden faktisk tror på noe. Enten så tror de på en gud som knyttet til det stedet de bor, et fjell eller en skog eller en elv, eller de tror på flere guder. Veldig mange tror på en gud, muslimer, jøder, kristne. Og så kan vi spørre, hvorfor er det så mange som tror på en guddom? Og det er jo nettopp fordi at Gud har kalt oss til å bli kjent med seg og til å elske ham. Derfor har vi alle sammen en lengsel i oss etter å bli kjent med Gud. En lengsel etter Guds kjærlighet.